TV 2-høsten er spekket med reality-konsepter, drama, humor og trening. Neste uke starter Idol-kjøret igjen, og dommerpanelet har funnet kjemien. Nei, altså, etter at gjesten kom, så har vi alle blitt bergensere og tvunget gjennom en ny dialekt. Så Idol Bergen er det jo det heter nå. Men jeg... Unnskyld, jeg ble litt gjent her før. Er det noen som har sagt at dette er bra sang til deg? Du har funnet ut selv at dette er bra sang. Hvis du har lyst til å synge på pub, så har du ingen verdens ting å gjøre i Idol. Altså. Når du har sett en gjeng med det vi kaller litt midt på treet kandidater, så er det så utrolig den opplevelsen når det kommer inn en som du ikke er i tvil om har noe der å gjøre. Da. Så jeg tror nesten at man er ja, med fare for å offre de andre, men man er, litt sånn, man er nødt til å se en del som ikke er superbra for å kjenne igjen det ordentlige talentet når det kommer. Hallo! Vi gleder oss til å høre hva du skal synge for oss i dag. I just can't give up now. Det er mange som har spurt etter den nye Kurt. Jeg tror vi finner den nye Cecil Kirkeberg. What are words if you really don't mean them when you say them? Fy søren for en stemme du har. Takk. Ok, jeg tar med han, jeg. Og så bare passer jeg på han litt. Ja. Jeg ble med en gang en sånn lite ekorn som fikk lyst til å krype inn til deg og høre på deg. Jeg har aldri sett det her før. Yeah! Yes! Hjertelig velkommen til Idol.